Så må jeg si at egentlig så er jeg nummer én straffetaker på laget. Ja, etter meg, ja. Står det å snakke og filme over nå? Du er nummer én. Nei, jeg sa jo ikke at jeg lyst til å... Skryt. Nei, hvem er det noe av, da? Du får jo alle straffer, da. Nei, vi har ikke. Erlend sine dives har ikke funket enda. Kommer som ung gutt. 6000 buer på meg. Det har vært dårlige straffer før. Piska den inn. Fullflammelsen her. Jeg hører at det er jul. Jeg skriver ned på notater om kule ting jeg gjør i livet. Og det står det. Den boka er ikke så lang da. Hæ? Den notatboka er ikke så lang. Faktisk. Det skal bli lengre. Det er en sida å skrive. Har du en norsk kjøpte? Nei, faktisk jeg egentlig ikke vært. Du tenkte ett år, jeg. Men jeg er litt flere seriegulen, da. Ja. Er det en gang du får? Men hva er mest imponerende? Champions League. Europa League. Ja, det kommer jo godt med på serien. Landslag ikke sånn på. Ja. U21 har jo ikke sånn. Jeg har flere i U21-kampene. Ja, det er jo litt rolig. Men vi dømmer jo troféer. Da har du helt rett i. Så tenker jeg sånn, du sier det sånn, så har du helt rett i andre om. Men siden kameraet ikke er her, så kan jeg ta den du pleier. Ja da. Hvor mye peng har du på konto? Faen, hvor stykk. Den kommer alltid frem til slutt. Og jeg har Per mer penger enn meg på konto. Kan du få beskjed om å gå opp, men da hører du på den. Du har den, markering. Ja, det går fint det. Så er det samme som på treninger. Gå ut på å kose deg nå. Ha det artig. Ta det i løpet som du er så god på. Er du på 20-25? Prøv. Gå på skudd, gå på avslutning. Ja. Ha det gøy på deg. Gå da. Går i et mål. Nr. 2. Sverre. Gå gutta. Hold med et på deg, Sverre. Sånn. Faen, det bommet på siden. Åh. Ja, ja. Hvilke ambisjoner har du en spilletid i tida fremover? Nei, det tenker jeg meg over, egentlig. Bare gjør mitt beste på trening og sånn, så kommer jo spilletida. Så det er ikke noe å tenke over, egentlig. Får du styr? Ja, det var artig det. Sorry. Det er ikke jeg ville ha noe lengst. In the loft, som man sier. Ja. Ikke kjære, men det var en fin opplevelse i dag. Og så tar vi han inn i morgen. Så går jeg på en styrke, så gjør vi med han på onsdagen. Og sånn at det kan være lurt at han spiller absolutt alle kampene på onsdagen. For det, sånn at han satt på onsdagen, så virker det ganske mye tøffere med sprinting. Ja. Men han er jo klar, han har jo bare liksom fasen. Ja. Husk på det, det var på den Hansen-Hansen opp da. Mm. Når du skriver opp. Banke på. Er det jeg er redd for? Vi tar ikke mange av denne, ettersom vi har tenkt på programmet denne dagen. Men den for hans del, så lår jeg nesten mye tøffere enn jeg. Ja, klar, men, nei, men altså, hvis vi får han med i troppen til helgen, så er jo det pluss. Ja. For da har vi fire stopper, så da får vi snu opp ned på halve laget hvis vi kommer med denne.
Det var noen som skulle til Bodø på mandag nå. Ja. Ja. Noen som skal forberedes på det. Ja. Tror jeg er lurt. Nå må vi spille. Det er ikke spennende. Ja, men vi vet jo ikke hvilken lag vi spiller med på søndag først. Nei, bare generelt beskjed da. Ja. Du gjorde det sist også. Det som en... Ja. Så det er jo dagstur da. Du reiser om morgenen, spiller fem og så er du tilbake igjen på kvelden. Så det er liksom, du er jo ikke... Du skal jo ikke akkurat... Du har jo allerede sagt at du skulle være med oss i den kampen. Og videre for det jo da. Kjør jo på her. Vi er ikke her engang. Faen. Det er på den der. Ha det bra forsøk da, Rega. Du kan jo bli med. Du har nå hatt tre helger nå. Ja, jeg hadde selvfølgelig tenkt å ha med. Ja. Konfirmasjon. Etter dønning av konfirmasjonen. Rydde opp. På Briskeby. Skal du ha det der? Nok av det, altså! Jeg trener vel på lørdag og nye, jeg tenker. Dra på gardina. Stor fisk, en drøv trener. Nei, jeg får snike min på et slags vis. Ja, det er ikke noe... Ikke noe kyssklapp og klem, da. Nei, det er ikke det. Nei, bra. Gud, har du ikke sulten, vet du? Nei, det var vondt. Svinget. Det er helt sykt! Jeg har aldri kjent jeg sprunget så fort på her kønne, du vet hva det er. Nå får du meg til å le så mye, altså det er ikke bra. Sykt! Jeg så deg ikke komme plutselig, så står du der. Ja. Noe må du finne på å gjøre, vet du. Kjør du. Det er det knoffri å få her. Da kommer jeg bare opp ned til. Jeg begynner å se deg. Enn det her da. For det her er finansiert med Premier League penger. Det der må du kutte ut. Ikke la kjøpe en side der. Kom an du nå. Overgangen fra å være spiller til å være guttelagstrener har vært veldig krevende. Mye å sette seg inn. Fra hva som trener du må gjøre før trening, etter trening, i mellom kampene. Planlegging er en stor ting. Så, som spiller, så, ja, alt du trenger å gjøre er å spise, sove, spill, spill, sove, spill. Men så være trener krever andre ting. Erik, jeg har ikke noe å gjøre, så han driver å følge etter meg. Og jeg filmer deg til det kake. Hei! Hallo, det er Alex. Hei, vær så god. Hvem har bursdag da? Det er til deg. Nei, det er ikke jeg som spiser kake. Nei. Hvem har bursdag da? Og så må vi jo snakke om den kyllingfarmen som går med i dag, at det er lurt til deg. Kyllingfarmen? Skal vi snakke om den? Nei, ikke noe at jeg tar mat og alt det der. Jeg tar med en kake her til en Kjetil her, da. Ja, det ser bra ut, en kake her. Ostekake. Jeg er nettopp trent, jeg må holde meg unna. Hæ? Hvor er alle sammen, da? Oi. Det var en tomt kontor. Dag i dag. Det er det å filme der. Her har vi fått godteri, vet du. Oi. Jeg vet ikke hvem som ga oss det, men det er godteri. Nå går jeg og fyller på vann. Og så begynner vi. Rollen min på guttes 18-laget er først og fremst en rulletrener, som de kaller det. Jeg liker ikke det navnet, men da er jobben min det å hjelpe midtbanespillere, spesielt sentra midtbanespillere. Trening, kamp, analysere kamp sammen med dem, prate om trening, hvordan det går, og rett og slett hjelpe dem til å bli flinkere i rollen deres. Jeg har fått beskjed om at dere skiter så dårlig at jeg må flytte biler. Så. Jeg må snakke med treneren.
Jeg har fått beskjed om at du skiter så dårlig at jeg må flytte biler. Det er noe til deg, da. Jeg er ikke rett for bil, ja. Det er bare en gjenstand. Men greit å flytte, eller? Bra. Overhovedet ikke. Nå ble det mye salat også, eller ikke er det der? Hæ? Jeg gleder ikke mye salat, du. Jo, jeg har begynt med salatlivet, vet du. Jeg må kutte ned kaps. Hva? Det vet du alt om. Nei. Nei. Server. Jeg følger etter den. Ja, det liker du. Du trives jo med, jeg. Det gjør du vel. Det er forskjell på når Alex... Når du skal legge ut bilder av gutta, når Alex er med eller ikke. Da er det plutselig 30 000 likes. Det er det ikke. Det er damer, og det er alt. Det er ikke det. Det må ikke du ta med. Det er veldig viktig. Damer har ikke fått høre det her. Det er sant. Det er ikke sant. Ok. Ikke sant. Så ser dama på innsiden? Nei, vet ikke. Ja, da går du jo greit. Du vet ikke hva det er, Daniel. Der er du og jeg. Har du bedt ham hørt på med det der? Hvem sin podcast er det? Rotsekk. Rotsekk? For et navn? Jeg er ikke noe rotsekk. Jeg er jo ikke det. Så hvorfor skal jeg være med på en podcast som heter Rotsekk? Det har som regel, så har det ingenting med noe å gjøre. Nei. Rotsekk, driblebæk. Kan jo ikke. Den er... Rund? Er det? Ja. Oi, oi, oi. Ja. Det er sykt, nei. Såpass, jeg. Ja, ja, ja. Det er en sang, du. Er det det? Ja. Jeg er bedre på at du kan det. Nei, jeg kan ikke. Jeg har hørt den, ja. Ok. Nei, viktigheten av å ha humør på jobb er jo for meg en sånn en av nøkkeltingen til at man får en bra arbeidsplass. Det er key to the success. Det er at folk kan på en måte være seg selv og gi mer av seg selv, og det skaper trivsel, og det skaper ja, det hvis du på en jobbplass har det bra og kan tulle litt og flire litt og være ditt beste deg, det fører til at man gir mer av seg selv og jobber enda hardere. Så det er veldig viktig. Som trener, så jeg tror hvis du spør en av gutte-season-guttene, så blir jeg beskrivet som enten glad eller sint. Det der er akkurat nå jeg er. Når jeg er på feltet og har for eksempel øvelser og sånn, så er jeg veldig ekstremt dedikert. Og da vil jeg jo at ting skal være 100%. Jeg er veldig krevende når jeg er som trener på feltet. Men så har jeg den siden hvor jeg smiler og sånn når ja, vi ikke trener, eller vi er ferdige, og da smiler vi. Det er akkurat sånn som jeg var som spiller, og det er jeg som trener også. Nei, jeg er enig, men hva oppnår den mer? Hva mer kan den oppnå? Vi kan begynne vann. Nei. Høyt, kan vi ikke? Nei. Ikke? Hvorfor ikke vi vinner? Jeg tror du kan legge mer press på, men å vinne ballen, da er det... Ja, han slår over spissen sin. Vi har egentlig vunnet ballen. Ja, det er greit. Men hvem er det som skal presse bevegelsen til Marius. Han? Det er jo litt rart da, for han ombestemmer seg. Ja, han går ut og så går han inn. Ja. Hvorfor gjør han det? Ubesluttsom i sin bevegelse om å presse ballføreren. Vi på akademiet, så jobber vi ukentlig med fagmøter. Vi jobber med å få inn folk til å holde foredrag. Og så prater vi masse fotball, rett og slett. Og det kommer fra gutte 16, det gjør det fra RBK2. Og så noen ganger så tar jo akademisjefen også ordet, og det er masse diskusjoner frem og tilbake, og det er veldig lærlig. Det er jo tilbake til den diskusjonen i starten, Arnstein. Vi snakker om når dere skal legge taktikk, og måten dere skriver på, ikke sant?
hvis i kampen der det er sagt til Brian, du skal holde brett 1 over 10, da streker vi Byåsen. Da gjør vi det han Erik ikke vil ha. Da gjør Sverre, da får han. Han går, det kommer en ny bevegelse inn. Backen skjer opp. Da har det redde strekt Byåsen mye, mye mer. Så kanskje til neste kamp så må dere nødt til å bare holde på. Sånn spiller vi. Gjør ikke du, så da kan ikke du spille. Sånn rett og slett. Så de må tilegne seg, de må tilpasse seg. Ja. Eller du spiller på i større grad enn at det skal legges rundt. For det ødelegger jo, for det ødelegger. Brian går inn for tidlig, det ødelegger rommet. Byåsen bak 4, komfortable. Stopperne flytter, ikke ser nok. Ikke sant? Så da må dere være steinhardt og bare... Nei, det... Nei, det er jo ikke avstått. Hva sa du? Sitt bare i fanget. Ja. Dritt. Ut her. Ja, da får jeg se på video hjemmefra og sånn da. Det var gøyta, Terje. Nei, snakk om kone. Hun som har ringt syk barn. Om jeg kan gå og hente. Oi. Ja. Da må jeg gå og hente syk barn da. En kort dag da, gutt. Vi snakkes. Ok? Ha det. Alle er uavlig vann med den kameren. Litt plutselig trenger, så tror du bare den der moskéen. Hva er det? Man må se bra trøkk igjen. Make your toothbrush. Hva skal du si for noe? Før nei. Hvor er det da? Feel clean. Er det hånda på å dø? Nei. Han er ikke frisk, nei. Sitter skikkelig. Fikk jo snappet han i går, der, så det ikke helt drift ut, nei. Nei. Still in the loft? Mm-hmm. Not in the basement? Mm-hmm. You remember what I taught you? Mm-hmm. I feel fucking great. Mm-hmm. Oh. Veldig størl i leggene etter det har vært en tur på Jernhesten. Ja, det går fint. Ja, men sånn, jeg er ikke i høyre, men jeg er det i venstre, liksom. Er det? Ja. Skal vi toppe litt varme sånn før vi går ut? Ja, det er veldig fint. Hopp på benken, så ordner vi. Passe på. Blitt en ridder av Jernhesten. Det er kommet til meg. Se. I show them. Oh yeah. Pass with flying colors. Okay. Cycle. Bike. Heart. Jente. Bear. Oh. Home. Hjemme. Girl. Jente. Vannet. Field. Apartment. Lilje. Oh. Shoe. School. Chest. Brust. Small and weak. Liten og svak. Stor og sterk. Strong and... Wait, no, it's stor. Strong and... Wait, I don't remember what they mean, but I said... Strong and... Strong and... Big and strong. Big and strong. Yeah. Big and strong. And what is it in Norwegian? Stor og sterk. Yeah, stor og sterk. Yeah, I would say stor. Yeah, I don't scare. I feel. Yeah, I feel. My... Yeah, blah, blah. Yeah. You see it. Eksamen, den består. Den er frisk. Går hardt for seg her på busjobenken, da. Jeg kom da til å løpe på mamma. Nei. Det er dansingen her på... Nei, danser ikke. Den er helt inn i nesen til gang, du. Ah! How'd that get in there? As Spider-Man fans will know what that line is about. Fuck!
Keep them moving, keep them moving. Yes, I'm here. Good, good. Vi har bestemt noe. Not in between, not in between. Good, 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 good. Yeah, this side, your side, your side, your side. Good. Good. Den har blitt ut til helgen, opp på en spiss gjenlegger. Sørg for at vi har den vinkeren. Opp på ball her, så går angrepet. Sørg for at vi alltid har vinket til spissen vår. Fri det! Fri! Ja, strålende! Ja! Ok, jeg har skjønt øvelse. Finn øyeblikket for når vi kan spille gjennom den. Opp på en kant, opp på en spiss. Ole, jobb mot skaffa rom. Hvis du har, jeg har sagt det mange ganger før. Det var bra. Det var en sneke. Nå var jeg stille, gutt. Oi, faen. Hadde vi det hyggelig igjen, hadde vi det hyggelig. Ja, det var media å ødelegge igjen. Svarte han? Bra det, så vi begynner å ha det. Bra, Tobias. 250. Pavle. Pavle, 145. Ingen Sam. Gå som en hull igjen. Sam, han gjør det. Han gjør det. Ja, vi må se gjennom noen daglig trøkk. Nei da, så ser vi. Sam har hatt på 162, han. Ja, han hadde noen ordentlig gode... Han er helt oppe den farten han kan. Hva skjer da? Hva skjer da? Nei, jeg gir ikke vise deg. Du ligger på toppen. Nå ser jeg der, ja. Hvor mange var det? 255. Du har en ting du skal passe på. Hvor mange mål skal du ha det? En ting du skal passe på, er at den iPaden ikke knuser. Ja, 30 ganger. Hvorfor noen er knust? Hva er det som er raskere i meg, da? Den er knust opp. Det var det ikke, da. Skal du si av, ja? Det var det ikke, da. Skår du om han går, eller? Fire. Fire, ok. Jeg tror det Geir var dårlig dømme, og så var Geir Hansen var dårlig dømme, men så kom roa. I don't know about, like, I don't know if I'm... Like an all-out one, you know, like on those, like I felt like I was going faster than like before, but it didn't feel like I was getting up to like full, you know, like. Nah, but that's because you were tired. Don't get up 23. Yeah. Skal du ha intervju med den rykende ferske pappaen? Jo, det å bli far er jo veldig nytt da. Det kom litt brått på og var overveldende, men en fantastisk følelse, og nå har det roet seg litt, så det er bra. Fødselen var veldig intens. Jeg synes det er litt vanskelig å forberede seg før vi kom dit på hva som egentlig ventet oss. Og det kom ganske brått på, så vi rakk ikke å tenke gjennom mulige scenarier før vi plutselig sto opp i situasjonen. Så det var intenst, men det var også fantastisk, og jeg kommer aldri til å glemme den dagen. Det ser greit ut. Ja. Det er jævla tungt, da. Det ser lett ut. Ja, men jeg tenker du er sikkert litt sånn stiv i kroppen etter å ha ligget på sykehuset der den dagen. Yesterday, ja. Marcus, yesterday. Fever. Sick. Sick. Ja. Sick. Fever. Det må være fever, eller? Ja, det er det. Fever. Fever. Ill. Ja, yeah, right. Fever. Det er spennende. He was in shopping mall. Very good. So not so favorable. Favorable. Similar, no? Favorable. Oh. Köpesenter. Köpe? Köpesenter. Come on, try. Köpe. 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 Sante. Sante. Köpesenter. Rens. Allan. Puta padre.
Gracias. Amigo. Amigo. Look at this. Look at that. Oh, how good. Hola, hola. A little old girls, eh? Yeah, that's an overwhelm, huh? Niño or Niña? Yeah. Niño. Niño? No. Niña. Niña. Hola. Hola. Hello. The dog, liksom. Omtaler fortsatt som den, liksom. Ja. Hva er det? Stort. Ja. Ja. Må jo være det. Ja, det er stort, jo. Men jeg sa han etterpå, det er sånn overveldende. Julian. Vanskelig å skjønne at det er min. Da går jeg hjem etterpå, så... Ja, det blir jo til å komme igjen, så jeg drar hjem i dag. Bodde 3 dager på et rom, liksom. Jeg vil jo ikke komme igjen da. Ja. Holde i, liksom. Og så er det, liksom. Ja, det er deg, liksom. Det er ditt kjøtt og blod. Jeg så som et stykke kjøtt når jeg kom ut da. Ja, igjen. Farsan. Men, hvor gikk det? Gikk bra. Gikk bra. Så det er godt å være til å lage opp igjen. Hva er det du? Det der kan jeg ikke relatere til enda. Men jeg er stolt av min gode venn, ærlig. Visste ikke om han hadde det i seg, men det hadde han visst. Jeg er glad det er fruen din som skal føde. Ja, men jeg må si en ting, du får sånn respekt etter den opplevelsen der. Ikke at du hadde respekt før. Men barn må jo bare skjøve seg en dag, og du er så takknemlig etterpå, skjønner du? Det er veldig overveldende, men man kan ikke. Kom det litt av tåret, eller? Ja, det kom jeg i tåret, men jeg trodde jeg skulle nok nok, da. Det var egentlig ganske sånn lettrørt. Hva er det så? Ikke fan av gul, så jeg må jo frese gul og grønn. Ja, rolig til noe så var det. Livet var litt av meningen å framme ut. Og da er det jo på en måte shorts nå. Det er 17. mai-tog med vann. Du kan jo ikke bruke shorts. Du kan jo klippe av, da. Men da blir det sånn halvkort. Nei, det er langt. Hopp, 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 hopp! Hopp, hopp, hopp! Ja, ja, ja! Hele laget er litt til å klare å komme seg til. Og jeg tenker jo bare å få han ut sånn at han ikke spiller minst. Det var 10 meter offside da, så det var ikke krise. Ja, men jeg er ikke så sikker på om det var så jævlig mye offside. Jeg har aldri kommet til problemet. Ja, problemet er jo at han begynner å... Han må jo ta med seg innover. Ja. Men vi er jo kontriktsfasen. Men vil ikke ha han? Jeg støtter jo kun fordi at jeg vil ha han. Jo, men jeg sier at... Jeg vil ha han dit da. Ja, ja, det er greit. Ja. Men når du er i den posisjonen, det er roen du som må styre om vi skal stå etter eller falle av. Ja, sånn, ja. For vi kan ikke bli strekt. Dårlig press og stort bakrom er døden. Ja. Så enten så må vi klare det, eller så må vi hjem full fart. Hadde vi god og glemt drept laget på dette her. Ja, problemet er det også viktig, så det er god. Ja. En av oss må ned. Ja, ja. Men altså, hvis vi klarer å vinne igjen ball, så er det det vi egentlig vil. Men hvis det ikke går, så må vi lese dette fallet. Nei, hjem. Nei, vi må vurdere den der nå på en bedre måte. Hvor er det? Fem! Hit! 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 Ligg der, ligg der! Opp! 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 Hit! Vend opp. Start inn bak. Inn bak sentralt hvis vi kan. Se etter muligheter sentralt da, for nå havner vi veldig ofte ute hos Reiter, ute hos Dælen. Og det er fint å slå innlegg derfra, men hvis vi kan angripe dem sentralt i banen med en stikker, eventuelt også en curl over på deg, Adra, så vi kan slå innlegg derfra. Men se etter de små stikkerne, de sliter med det. Vi ikke alltid må ut på Ingebæk. Det er enda farligere hvis vi får ball sentralt. Hva kan vi spille begge? Ja. Det er signal når vi er... Er vi i de posisjonene, så skal det skje noe. Da skal det være noen som truer inn. Ja, men rolig, tålmodig, ikke stress. Åpningen kommer til at hvis vi flytter ballen med presisjon, så kommer det til å bli åpent. Og plutselig så får vi en rommet her mellom, kan begynne å true inn bak. Ikke stress. Spill rundt til ballen til en åpning. Og så, da når vi får den, det er da vi må hogge til. Det er da vi ikke skal spille hjem igjen. Ja. Litt mer precis der, sånn at det åpner hele verden seg for seg. Men det er bedring. Hello!
denne ut igjen, bak her. Se på støttesælen som går i. Hør etter et lite sekund her nå. Når kampen starter nå, så må vi være klar. Første 10 minutter, inn bak dem, press dem høyt. Kjøre på. Vi tror at det går lett, så hamner vi under, og så må vi begynne å jage. Vær klar, nå klokka 6. Skal vi være med på dette i år, så må vi henge på. Sånn sett i ettertid, så var jo den teamtalken berettiget, da. Det var viktig at vi var på fra start. Hvorfor vi ikke var det, det synes jeg er vanskelig å svare på. Fordi vi har vært i Drammen før og hatt tøffe kamper egentlig siste. Jeg husker nå både i fjor og i forrige fjor også, at vi fikk oss en trøkk på tempo og intensiteten til Godse. Så det at vi ikke klarte å være på var veldig skuffende. Og da blir det sånn som det blir, da blir det tøft. Jeg starter jo med et selvmål før vi har egentlig rukket å komme i gang i hele tatt, føler jeg. Vi får en ball i bakrommet på vår venstre side, og da når innlegget kommer og den får en stuss 2 meter foran meg, så rekker jeg rett og slett ikke å reagere. Jeg kom i full fart mot eget mål, og da er det sånn som kan skje. Så personlig så har jeg ikke tenkt så veldig mye på selvmålet. Jeg er mer irritert over at vi ikke klarer å respondere bedre enn det vi gjør. Etter det målet, da. Jævlig skuffet at vi ikke tar lære, og vi lærte om det vi gjør i Sarpsborg. Det var mer verre enn det vi var i Sarpsborg. Ikke verre med ballen, Dennis. Du flytter faen ikke i beina. Hvis du ser på at rommet er åpnet, så står vi og ser hva gjør Godse nå, og så helt på etterskudd. Hver gang! Det er ikke en, det er hele laget vi har på etterskudd hele veien. Alt stryker vi på. Absolutt alt. Ingen struktur, ingen ærgjerrighet, ingen karakter, ingen duellvilje, presisjon, nesten lik null. Og så kommer det ingen reaksjon ut på det heller. Det er det verste. I pausen så er vi jo oppgitt alle mann. Jeg husker Kjetil spør om noen som vil bytte. Ingen som turte å si ja til det, selvfølgelig. Men etter en sånn første gang så handler det mest om at vi skal klare å samle oss og gi det et forsøk. Da, fordi vi følte oppriktig at det var fortsatt mulig. De ga fra seg ganske store rom, men vi var dessverre ikke skarpe nok til å utnytte det. Og da blir det mer et sånt halvhjertet forsøk på å få med seg noe i andre omgangen. Selv om det heldigvis ble litt bedre. Triller noen sekunder til, så er en dyster fotballkveld for Rosenborg over. Reitan, ja, det var han som satte ballen i mål etter 1 minutt og 10 sekunder i eget nett, og det var han som avsluttet dette. På Marienlyst med det siste sparket på ballen, Strømsgodse vinner 3-0 over Rosenborg. Ja, boys, nå må vi smelle som faen på mandag, altså. I det treningskapet i vinter, når vi var dårlige, så var det ofte at vi var dårlige med ballen. Men i dag er det sånn første gang, i hvert fall i år, som jeg synes vi er dårlige til beins. Ikke beina, det tappte vi ikke på i vinter. I vinter var det struktur når vi mistet ball, og så mer, altså det tekniske, men nå, altså vi så ser på at rommet åpner, så løper det inn i rommet, og så kommer vi. Da er vi på etterskudd hele tiden. Når vi selv skaper sjanser, så er vi på etterskudd. Rommet er åpne for oss, men vi er ikke det. For dette blir, sånn her blir hver gang kunstgress borte, så trenger vi litt tid på å adaptere det. Sånn er det bare, uansett om vi har 1 økt, eller om vi har 5 økter, så vi trener til vanlig på gress. Det handler om å bare være med.
være tajte som faen, liksom, det være Bodø. Men det der tenningsnivået være Bodø, det må være det hver jævla gang. Det kan ikke være her oppe og så her nede utenfor hvem vi møter. Faen, for oss så må det være cupfinale hver jævla gang vi går ut på banen. Vi kan ikke reise rundt på den måten her. Vi er litt bedre etter pause. Men det er for sent. Opp med huet, og ingen skylder på hverandre. 16. mai er jo en festdag. Jeg har vært så heldig å få spilt foran fullsatt Lerkendal på 16. mai tidligere. Det var mot Lillestrøm, 2018 kanskje. Og det er jo en fantastisk ramme og en fantastisk opplevelse hvis vi klarer å gi supporterne det som de fortjener. Med det så mener jeg at vi viser at vi vil, og vi viser at vi har vilje og innsats og litt tæl, som vi sier på godt trøndersk. Så hvis vi klarer å levere på den fronten der, så blir det en kjempekamp. Og da blir det en fantastisk opplevelse for alle som er på stadion, både spillere og supporterer.